on there and we'll be glad. Yeah, yeah. Okay. Yeah, yeah, yeah. Sorry. Okay, so there I said. Yep. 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 Ja, det har skjedd noen kriser sånn her ja, i Black Lives Matter. Så, ja, vi vil tenke litt om diskusjonen om sånn politikk og sånt. Kanskje vi skal snakke litt med de andre eller noe sånt? Eller jeg mener... Da er det sånn at jeg er veldig flink, jeg gjør masse, og jeg er veldig flink å måle med hendene mine. Så jeg ja, så, ja, ja, ok, men stopp om morgenen, ok, vi må faktisk snakke litt politikken. Har du husket tatt med bazookaen din? For det sa du siste gang at du skulle ta med deg, og det, jeg kan ikke si at du har tatt den med. Og du må huske på at Daniska flyr rundt hele The White House hele tiden, og jeg har prøvd å skyte den, og det er ikke lett. Hun flyr så fort, og vi har prøvd med pil og bue, blant annet, og nei, det funker ikke i det heller, vet du. Men så prøvde jeg med sprettet, og da var det nesten jeg traff, men så bommet jeg, og så traff jeg da en sånn fyr som gikk på gata, og han og fikk rett i hodet, og han måtte på sykehus, og det var jo ikke, og så, men jeg har prøvd, ja, ja. Ja, så jeg har tatt med bazookaen, den er bare rett baki, men du må være veldig forsiktig hvor du skyter folkene, ok? De kan bli alvorlig skadet, og da kan du kanskje ikke bli president neste året. Ok, forstår du det? Ok, nå må vi faktisk fokusere litt nå. Ok, hva har du lyst til å si om Kina? Det har skjedd mange dårlige greier. Kommunistpartiet, alt det. Og ja, vi må ta litt konsekvenser på det. Så forstår du meg? Nå må du forstå noe. Og det er det at jeg har veldig lang arbeidsdag og jobber masse. Og så har jeg nå begynt å lage pannekaker på kjøkkenet. Og det er liksom det viktigste. Du må tenke pannekaker. Og det er liksom at Kina kom inn. Og sånn liksom, for det første er Kina langt vekk. Jeg prøver jo sterk. Ja, men Kina, come on da. Men jeg gjør mitt beste, og jeg lager pannekaker, og Daniska skal fly ut der, så det må vi fokusere på. Det er jo det som er hovedpoenget her. Daniska skal fly rundt, og for å si sånn, når jeg da står og lager disse pannekakene, så kan du ikke da, jeg blir jo helt sliten, og av og til, har du lagt pannekake noen gang? Det lurer jeg veldig på, for jeg tror jo ikke du kan det. Du bare kommer med sånn bazooka og skyter. Og nå, og se nå, når jeg da er veldig flink til å vise hendene mine. For jeg bruker hendene til å lage disse pannekakene. Og så skyter jeg med sprettet, og da går det bedre. Det går bedre, skjønner du? Det går bedre. Og så kan vi snakke om Kina etterpå, eller et eller annet. Da må vi ta en liten pause, for nå må du være helt... Kjempesvett.